Da, hva blir prisene i ulike segment, gitt at du maksimerer profitten, har markedsmakt og tilpasser deg som monopolist i to delmarkeder? Da følger du den formelen som står øverst. Så er det sånn at mange, når vi stiller dette spørsmålet, er mer fortrolig med det som står i den neste figuren. Figur 15.3. Der har vi to delmarkeder. Ett for voksne, og ett for seniorer, så det er eldre. Så har du mengde langs den ene aksen, og når det er billetter, så er et eksempel her var sånn som det stod i denne læreboken, hvor fødselsfigurene var fine. Da var det billetter på noe annet enn transport, men dere har da bare billetter i forhold til transport. Godt, dette var kinobilletter. Men hos oss er det billetter, og det kan være på buss. To segmenter. Så er det to segmenter. Selskapet skal drive prisdiskriminering, maksimere profitten. Og så er det da identifisert at voksne og seniorer, det er lett å skille, for det kan du bare gjøre med et aldersbevis. Alle over 65 er seniorer, og alle voksne er de som er under 65. Delsegment voksne er mer priselastisk, mindre priselastisk enn delsegment senior. Hvorfor ser jeg det? Fordi at senior voksne, øker du prisen når etterspørselskurven er bratt, da er en 10 minus en tiendedels Q en 10 minus en tiendedels Q, ikke sant? Den er bratt. Det betyr at øker du prisen her, så mister du ikke så mange passasjerer, for kurven er bratt. Går du ned på seniorene, så er prisen 5 minus 1 på 30 Q. Øker du prisen da på den bratte kurven, nei, på den slake kurven, så mister du mange flere passasjerer. Som da betyr at for den øverste gruppen så er priselastigheten lavere enn for den nederste. Ja? Enn for den nederste. Når det er lineære funksjoner, så finner du da løsningen med å sette marginal revenue, marginalinntekt, tilsvarende marginalkost. Marginalkost her er 1. Ja. Så der hvor den kurven som er dobbelt så bratt skjærer marginalkostnadskurven, der får du i den øverste mengden 45, pris 5,50. Den nederste kurven, der får du skjæringen på den som er mer elastisk. Da får du et større volym, 60. En lavere pris, 3. Ja. Så i disse to markedene, så priser du relativt sett høyest, der hvor elastiteten er lavest. Og det er den øverste. Den øverste er prisen 5,50, som maksimerer profitten. Den laveste er en 3. Ja. Ser dere? Gå tilbake til den forrige. Det som står i disse to lineære kurvene, det er akkurat det samme
som de to formene som står over her. Ja. Bare de to formene over her er ikke nødvendigvis på lineær form, for da er det definert i elastisitet. Men hvis du da går fra denne til den lineære, så er øverste kulepunkt her profittmaksimerende aktør i to delsegmenter nøyaktig det samme som figuren. Neste. Den figuren, de gangene jeg har gitt dette til eksamen, klarer nesten alle. Den formelen klarer bare 30%. Men dere er jo bedre enn alle andre kull. Så er det på innleveringen. Så da blir det ikke sånn neste gang. Og da er effekten ute av denne verden her, er sånn at i det som er teorien på kulepunkt 3, ikke sant? Det første var perfekt prisdiskriminering. Det andre var selvseleksjon. Det tredje, det er denne. Hvis du kan dele mellom to grupper, du kjenner etterspørselskurven til hver, da skal prisen relativt sett settes høyest der hvor elastisiteten er lavest. Der hvor du tåler høyest pris, der er elastisiteten lavest, der blir prisen høyest. Der hvor brukerne ikke tåler høy pris, mange forsvinner hvis du øker prisen, der relativt sett setter du prisen lavest, og det viser det i denne figuren. Dette er også en typisk oppgave, hvor dere da vil få oppgitt etterspørselsfunksjonen, P er lik 10 minus 1 10Q, fra delsegment 1, så får dere oppgitt etterspørselsfunksjonen, P er lik 5 minus 1 på tredje Q fra delsegment 2. Så får du oppgitt at marginalkost er lik gjennomsnittskost er lik 1 i hvert segment. Så blir spørsmålet, hva er pris for en aktør som prisdifferensierer og maksimerer profitten? Da tegner dere sånn som her. Så regner dere. Først så finner dere marginalinntektskurven. Setter den lik grenseinntekten, grensekostnaden. Finner da volym og pris i hvert delsegment. Ja. Er dere med? Derved oppstår prisdiskriminering i disse delmarkedene som en følge av ulik bratthet på etterspørselskurven. Hva er nå profitten i delmarked 1, altså den øverste? Da spør jeg, hva blir profitten? Firkanten B. Så spør jeg videre, hva er konsumentoverskuddet? Så gjør vi det samme i kurven under. Hva er profitten i delmarked 2? Ja. Ja. Og konsumentoverskuddet. Ja. Og hvis jeg nå spør i forhold til den typen prisdiskriminering, hvis de skulle prise i forhold til perfekt konkurranse, hva ville prisen i disse delmarkedene vært dersom det var to delmarkeder med virksom konkurranse? Hva blir prisen nå? Og volym? Samlet lager seg.
hvis det er virksom konkurranse i delmarked 1 øverst. 90. Og i figuren under, hvis vi går fra perfekt fra prisdiskriminering i disse to delsegmentene til det å være presset frem til virksom konkurranse, hva blir løsningen i delmarked 2? Pris lik marginalkost lik og volum. Ja. Og hvis jeg da går videre og spør hva er tapet i konsumentoverskudd ved å tillate å drive prisdiskriminering i disse to delmarkedene? Hvilket tap i konsumentoverskudd har vi med å gå fra et marked med virksom konkurranse til et marked som driver prisdiskriminering? Hva er konsumenttapet som følger av prisdiskriminering? Bare ta tallene. Tapet å gå fra monopolstrukturen til fri konkurranse? Ja, gevinsten da. Altså gevinsten ved å gå fra monopol til fri konkurranse, eller tap ved å gå fra virksom konkurranse til monopol. For jeg husker om du sa konsument eller produsent. Konsument, tap i konsumentoverskudd. Tap i konsumentoverskudd er B pluss den trekanten X. Og hva er trekanten? Eller dødvekstapet? Hvis dere skal regne. Ja. Og det er nedfor. Hva er konsumenttapet der? Da har alle sant, blitt fortrolig med denne måten å prise på. Men konsumenttapet vil ikke det å dekke inn det som da blir profitten. Altså, vi må da ta den trekanten pluss profitten, for det regner at hele konsumenttapet. Hele konsumenttapet er både trekanten og firkanten, mens den firkanten som konsumentene mister, den får du igjen i produsentoverskudd. Så den rapper produsentene fra konsumentene med aktiv prisdiskriminering. Det var det som var de første forholdene. Hva er gevinsten for produsentene ved å drive aktiv prisdiskriminering? Jo, sier dere, tikk, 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 det er arealet B og arealet D. Det er gevinsten ved aktiv prisdiskriminering, og det er rappen fra konsumentene. Tapet for samfunnet med å gå fra virksom konkurranse til denne formen for prisdiskriminering er trekanten. Det er et reelt tap. Da går vi videre. Så kommer den neste siste dosen på prisdiskriminering. Og det skal også være med i den oppgaven som dere får til neste uke. Nå går vi da inn i et kollektivselskap som får tildelt en gitt subsidie. Så får de innenfor sin subsidiegrense en utfordring å drive aktiv prisdiskriminering med å finne de prisene som maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet, gitt at de skal produsere i balanse med et gitt subsidiebeløp. Ja. Det er da en kjent artikkel fra Bob Bradford, hvor det maksimale samfunnsøkonomiske overskudd i to segment med gitt subsidier
er da utfordringen. Så begynner jeg med svaret først. Og denne formelen skal dere bruke i oppgaven. Da er det sånn at Baumol-Bredford-formelen er sånn at i delmarked 1 så skal produktet av markup-formelen P1 minus grensekost delt på P1, der markup-formelen i delmarked 1 gange priselastighet i delmarked 1, det skal være lik markup-formelen i delmarked 2 P2 minus grensekost T2 delt på P2 gange priselastigheten i delmarked 2. Det er Baumol-Bradford-formelen. Og hva betyr da denne? Klarer dere nå å se at sett at vi begynner med at grensekost er lik i begge delmarkedene? Så sier vi at i delmarked 1 så er priselastigheten 0,3. I delmarked 2 er priselastigheten 0,6. Hvor er det du da relativt sett i forhold til Baumol-Bradford-formelen skal prise høyest? E1 er minus 0,3 og E2 er minus 0,6. Da må relativt sett markup-formelen i delmarked 1 være høyere, ja. For at likhetstegnet skal gjelde, så må markup-formelen i delmarked 1 være høyere enn i delmarked 2. Så da betyr at i delmarked 1, hvor priselastigheten i tallverdi er lav, så sier jeg at der har du mest markedsmakt. Der relativt sett avviker du mest fra marginalkostnadsprising, tar relativt sett høyest pris. Og i delmarked 2 tar du relativt sett lavere pris. Der har du mindre markedsmakt, for der er priselastigheten høyere. Så markup-formelen her forteller deg å avvike mest fra marginalkostnadsprisen i delmarked 1, hvor du har mest markedsmakt, og relativt sett mindre i delmarked 2, hvor du har mindre markedsmakt. Kjenner dere den? La meg da, før vi tar en liten regnegjennomgang, bare vise hva dere skal kunne som forutsetning, så da fører frem til denne formelen. Neste. Så forstørrer du den øverste halvdelen. Zoom. Så går du litt høyere opp. Sånn. Da begynner vi der. Nei. Vent her. Nei, litt lenger ned. Sånn at den formen er foran meg. Den. Der. Nå har vi to etterspørselsfunksjoner. P1 er P1x1. P2 er P2x2. Sånn. To etterspørselsfunksjoner. Det betyr at denne bedriften, et busselskap, er stilt overfor to delmarkeder, som kan være eldre og unge. Det kan være korte og lange avstander. Det kan være i rush og utenom rush. Det kan være på dagtid, på kveldstid eller helg. Ja. Så det kan da være ulike segmenter. Vi velger oss da bare to segmenter i regneøvelsen. Så har vi en kostnadsfunksjon
C er lik kostnaden i delmarked 1, er C1x1, pluss kostnaden i delmarked 2, C2x2, dette er variable kostnader, pluss C0, som er faste kostnader. Så er bedriften pålagt å skulle drive uten underskudd, og formel 439, da begynner du med inntektene. P1x1 er det du tjener i segment 1, P2x2 det tjener du i segment 2, pluss subsidien K, minus variable kostnader C1x1, delmarked 1, C2x2 i delmarked 2, minus C0, som er faste kostnader, den skal være større enn 0. Du, gakk hen, er nå utfordringen. Gakk hen, og sett prisene, slik at du maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet, men du har ikke lov å drive i ubalanse. Hold budsjettet ditt, prisdiskriminer, etter hovedregelen å maksimere det samfunnsøkonomiske overskuddet. I forrige volk så prisdiskriminerte vi utifra å maksimere profitten. Nå skal vi finne for et busselskap som har fått en oppgave av myndighetene. De er tildelt en konsesjon på å betjene en by. Så får de subsidien K. Så får de da frie tøyler til å si at gå da hen og sett prisene sånn at du maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet, maksimerer velferden utifra de subsidiene som du får fra det offentlige. Men du får ikke mer penger enn K. Hold budsjettet. Tjen nok, dekk kostnadene dine, bruk subsidiene, men du får ikke noe mer. Så begynner transportøkonomen å si, ok, da må jeg formulere problemet. Så tar vi neste halve side. Stopp. Da er utfordringen å definere det samfunnsøkonomiske overskuddet. Det har dere lært før. V er nå venstresiden, definert som velferden, summen av konsumentoverskudd og produsentoverskudd. Ja. Hva er konsumentoverskudd i delmarked 1? Jo, det er arealet under etterspørselskurven P1x1. Det er den første, ikke sant? Det første integralet. Arealet under etterspørselskurven P1x1 minus P1x1, det du faktisk betaler. På en linær form så er det bare en annen måte å skrive trekanten på. Så kommer den neste arealtegnet. Det er integralet under etterspørselskurven i delmarked 2 P2x2 minus det du faktisk betaler i det segmentet P2x2. Så den øverste linjen er nå summen av konsumentoverskuddene i begge delmarkedene. Minus alle kostnadene. Eller inntektene, konsument, altså produsentoverskuddet, er linje nummer to. Det er da inntekt i delmarked 1, P1x1, minus C1x1, pluss P2x2, minus C2x2, minus C0. Så er det en tredje linje. Det er da en teknikk fra matematikken at hvis du skal maksimere på
produsentoverskudd og konsumentoverskudd under bibetingelsen at du skal holde budsjettskranken, da innfører du bare en lagringsmultiplikator. Og den tredje linjen, det er bare et tilleggskrav, en bibetingelse, maksimer det samfunnsøkonomiske overskuddet under bibetingelsen. Du får ikke produsere med underskudd. Og inntektene, P1x2 pluss P2x2 pluss K, er inntektene, kostnadene, C1x2, C2x2 pluss C, minus C. Så inn i parentesen, i da linje 3, så er det budsjettskranken. Da er læreboken, du kan ta, du kan ta hinten igjen. Nei, det er bare vi stopper den. Da er læreboken sånn at der har de bevist, hvis du nå deriverer denne med henblikk på x1 og x2 og bibetingelsen lambda, så kan du finne maks, det som maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet for en gitt budsjettskranke ved bare å og maksimere denne funksjonen gitt at bibetingelsen skal være oppfylt. Da deriverer du det bare gjennom, og på noen kull så har vi gått gjennom hele derivasjonsregelen. Det får dere ikke til eksamen. Så i stedet for å gjøre hele derivasjonen, så skal dere begrense dere til å kunne to ting. Dere skal vite og stille problemet. Det er å sette opp, ikke sant, at du maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet, summen av konsumentoverskudd og produsentoverskudd, med bibetingelsen hold budsjettet. Så skal du finne frem til hvor mye du skal produsere, hvilke priser du skal ha i delmarked 1 og 2 for å drive effektiv prisdiskriminering, sånn at du har maksimert det samfunnsøkonomiske overskuddet. Og da deriverer du, og hva tror du du kommer til? Da går vi inn videre. Ok, da går du tilbake til 11. Ennå? Og fra læreboka så vil dere da se at den regneøvelsen fører frem til at når du har maksimert det samfunnsøkonomiske overskuddet med bibetingelsen, så blir da den formelen som står der, det du står igjen med når du har regnet det gjennom det. Den regneøvelsen skipper vi. Dere som koser dere med å regne, kan da sitte og kose dere og se at de har regnet riktig, mens vi er fornøyd med å stille problemer, og du deriverer og maksimerer. Og da finner du på Baumol-Bradford-formelen, så er den som står der. Den står der. Så kommer den regneøvelsen dere skal gjøre i gruppeoppgaven. Da kommer vi på det neste. Neste. Og så forstørrer du den øverste biten. Den. Ta med der hvor den store elastisiteten litt lenger. Der. Nå står jeg overfor i læreboka et marked som er et busselskap som har fått utfordringen med et gitt budsjett. Så skal de differensiere
mellom utenom rushtid på dagtid, i rushtiden og på kveldstid. Så har de fått beregnet at marginalkostnadene er lik gjennomsnittskostnadene, er lik 4,50 kroner. Og det er utenom rushtid på dagtid. Så da er marginalkostnadene utenom rushtid på dagtid 4,50. I regneoppgaven så skal den forhøyes til 20. I læreboka så har de gjort beregningen når den var 4,50. Dere skal da gå opp til det som er mer realistiske volymer og regne på 20. Og da bruker dere den formelen. Bare at i stedet for at dere har delmarked 1 og delmarked 2, så har dere delmarked 1, 2 og 3. Og delmarked 3, det er da tilsvarende P3 minus C derivert 3 delt på P3 gange elastisiteten i delmarked 3, som er E3. Så får dere vite at i rushtiden så er marginalkostnadene 65% høyere. Rushtiden er dyrere fordi at da er det køer. Du dunker bussen mye senere, så kostnadene dine er høyere. Og marginalkostnadene på kveldstid ligger også høyere enn basistilbudet på dagtid. Det er for da har du mer ubekvem arbeidstid, og man betaler sjåførene dine litt mer. Så da er det dyrere i rushet, og dyrere på kveldstid. Så her har vi da et marked med forskjell på marginalkostnadene. Så har denne bussbedriften fått estimert priselastetidene i de samme segmentene. I rushtiden så er det en minus 0,30. På dagtid er det en minus 0,60. Og på kveldstid er det en 0,45. Ja. Så får busselskapet beskjed om at rent budsjettmessig så skal du ta marginalkostnadene, og så priser du basistilbudet, og da går du ned til neste. Da priser du reiser på dagtid utenom rushtid 10% over marginalkost, og fylkeskommunen som regulerer det sier at prisen per reise på dagtid utenom rush er da 4,50 ganger 5. Når dette er oppgitt, så er det da sånn at marginalkostnadene i rushtiden er 7,43. Det er 4,50 ganger 1,65. Ja. For vi lærte at det var dyrere i rushet. Og reiser på kveldstid har også høyere marginalkost. Det er 4,50 ganger 1,4. Da får du 6,30. Så kommer den transportøkonomiske utfordringen. Finn nå prisene i rushet og prisene på kveldstid. Da tar du Bob-Bradford-formelen. Og så begynner du med reiser på dagtid. Prisen er 5 minus 4,50 delt på 5 gange 0,6, som er elastisiteten på dagtid. Den er lik P2 i rushet minus 7,43
delt på P2 gange 0,3, som elasticiteten I årstiden, lik P3 minus 6,30 delt på P3 gange 0,45, som prisen, elasticiteten på kveldstid. Når dere da regner, så har dere da, med å sette inn I Baumol-Bradford-formelen, så kan dere da finne P1, nei, finne P2 og finne P3. Og med det utgangspunktet her, så blir reiser I rushtiden 9,08. Altså nesten dobbelt så dyrt som reiser på dagtid. Og så blir reiser på kveldstid 7,11, det vil si in between. Og hvorfor det? Da det I Baumol-Bradford-formelen to drivere på hvorfor prisene I rushet og på kveldstid høyere. Den ene kostnadsriktig prising, fordi at marginalkostnaden høyere, så priser du høyere I rushet. Fordi at marginalkostnaden høyere, så priser du høyere på dagtid, på kveldstid. Men I tillegg til det, fordi at elasticiteten I rushet lavere, så prisdifferensiering og med å prise høyere under rushet. Og fordi at elasticiteten på kveldstid lavere enn på dagtid, så driver det også frem en høyere pris på kveldstid. Så den nederste linjen forteller deg at hvis du har fått et gitt budsjett, og hvis marginalkostnadene under rushet på dagtid 4,50, og prisen da satt til 10% for å dekke faste kostnader, 5, da kan du beregne hva prisen skal være I rushtid og på kveldstid. Så blir den høyere I rushtiden og høyere på kveldstid enn under rushet av to grunner, både kostnadsmessig og på grunn av at priselasticiteten lavere. Den oppgaven dere da får, får dere oppgitt fra denne tabellen at marginalkost 20. Så skal dere sette prisen på dagtid utenom rushet, sånn at dere får et påslag på 10%, så blir det 22. Så vet dere at reisen I rushtiden 1,65 gange 20. Marginalkost I rushtiden, så vet dere at reisen på kveldstid 20 gange 1,40, så har dere reiser marginalkost på kveldstid. Da har dere fulgt ut kolonnen til venstre, 20, 22. De øverste kolonnene, øverste delen av kolonnen 2 og 3, som marginalkost, lik gjennomsnittskost, så får dere da I oppgaven og skulle finne hva blir I henhold til optimal prisdifferensiering, prisen per reise I rushtiden og på kveldstid. Har dere den? Da bare setter dere inn, og da sier før det pause, akkurat hvordan dere gjør. Da begynner dere på venstre siden og skriver at 22 minus 20 delt på 22 gange 0,60, som elasticiteten utenom rushet, 22, 10% opp på 20, lik, og så har dere P2, rushtidsreisene, minus
Og det 22, eller det 20 gange 1,65, marginalkostnadene gir oss, delt på P2 gange dieselhastigheten i rushtid, som 0,3, lik P3 minus 20 gange 1,40, som marginalkost på kveldstid, delt på P3, gange 0,45, som elastisiteten på kveldstid. Når dere har satt inn i den formelen, så er det bare å regne. Da finner dere P2 og P3. Og det da, ikke sant, i motsats til det jeg hadde i forrige time, som var prisdiskriminering for en monopolist som maksimerer profitten, så driver dere nå prisdiskriminering for en som tildelt med et løyve, og skulle drive innenfor en gitt budsjettramme, og maksimere det samfunnsøkonomiske overskuddet, velferden, og sette prisene sånn at det samfunnsøkonomisk riktige priser. Så vil dere merke at jo, følger vi bare Bob Bradford-formelen, så skal det være dyrere å reise i rushtiden og på kveldstiden. Da tar vi pause.